løst der av Hassan Yusuf. Her kan Scheid komme og ta rom. Det dette Hickson elsker, en mot en, uten sikring. Hva gjør han? Drar seg inn. Fyrer av via ryggen til Hestnes. Slås den inn fra Guy Damini der. Får hodet på ballen, også Bergli. Morninga. Rosenborg. Har sikkert glemt noen klubber. Her er han alene med keeper. Skal den svinges inn i dette øyeblikk. Bedre slått der da. Keeper rører, og den ligger i mål. Men dommer har blåst. Ny innersvinger, og ja, litt klapp og babb igjen. Skudd! Ho! Det er noe så farlig. Drar forbi en, to, tre. Hickson! Da sitter han! 1-0 til Scheid. Den måtte jo bare komme. Slås inn i boks. Dale. Dale! Oi, oi! For en redning av Ida Lysgaard. Ut som en blekksprut i boksen. Budusson. Her da, Jonny Budusson. En mot en. Spiller Hickson. Stang! Foran fjorårssesongen. Men har ikke vært noe, har ikke stått noe kjempekamp så langt. Budusson. Ja, får ta med seg første touch inn i boks. Bra gjort av Andresen, men mister ball. Hvor ender den opp da? Den ender opp hos Budusson, litt ut av ingenting. Budusson går ned, får skutt. Da er det alene keeper, Hestnes. Budusson, nå da Jonny Per Budusson. Eller Hestnes! Ah, kremredning av Alexander. Kommer 2-0 før pause da, Guy Damini. Budusson, og det er goll! Goll, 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 goll! Og Andresen, spill da! Guy Damini! Slås inn. Ah, oi, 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 for en redning! Oh! Det er en astronomisk dobbelt sjanse for Brattvåg. Saken som er greit å bære med i fjor. Det er soleklart gult til Budusson. Budusson, rettvendt. Skyt da, mann! Eller? Oi, dommer må jo være hens. Nei, ok. Den er god. Spiller vekk ballen til slutt. Nei, Dale. Dale til Beite. Det må da være offside. Ja vel, det er jo sånn som en soleklar hens. Nei, Sing inn på bakre da. Oi, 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 og det er et selvmål. Ai, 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 den trengte ikke Scheid nå. Ja vel, du blåser der ja. Dale som får det gule. Andresen, stolpe,